Nordmenn har gjennom alle tider vært avhengig av havet. Og nå skal det gi muligheter større enn noen gang før. Når det blå skal bli grønt og digitalt. Møre og Romsdal har en av verdens kanskje mest komplette maritime klynge, med verdensledende rederi, verft, utstyrs- og tjenesteleverandører, som til sammen omsetter for mer enn 50 milliarder kroner hvert eneste år, med en eksportandel på over 50%. Jeg heter Svein Kleven. Jeg er senior vicepresident i Kongsberg Maritime, der jeg leder en forretningsenhet som heter Energy and Systems. I Kongsberg Maritime så utvikler vi teknologi, og vi leverer bærekraftige løsninger for havrommet. Vi har en stor og bred portefølje av produkt. Du finner våre produkter ombord på 30 000 seilende fartøy. Nesten halvparten av alle skip, nybygg, det foregår i Asia. Som verdens største skipsbygger er Kina nå inne i stor omstilling. Her er det gode muligheter for grønne norske løsninger. Den høyteknologiske sørkoreanske maritime industrien er en pådriver for grønn skipsfart. Norsk kompetanse og løsninger er sterkt etterspurt i det som skal bygges her. Singapore har en av de travleste havnene og en av de største flåtene i verden. Nå har myndighetene her ambisjonen om å bli net zero på utslippssiden innen 2050. Dette representerer kjempestore muligheter for norske selskaper innenfor grønn skipsfart, og er helt i tråd med regjeringens nye eksportsatsing. Her i USA investeres det nå store summer i fornyelsen av infrastruktur, med et stort behov for blant annet elektrifisering av fergeflåten på nordvestkysten. Og her har norsk næringsliv store muligheter for å levere gode, smarte løsninger. Innovasjon Norge og Eksfin har mange dyktige folk som vi liker å samarbeide med når vi skal finne fram til rammebetingelser og gode løsninger rundt innovasjon. Mitt navn er Håvard Hånes. Jeg er konsernsjef i Entech. I Entech så jobber vi med løsninger for vann, lagring eller rensing av vann. Og så har vi en maritim divisjon med vinsjløsninger og logistikkløsninger på fartøy. Internasjonalt sett så har vi jo mange kunder, men vi trenger ikke bare kunderne, vi trenger en leverandørnettverk ute, enten på engineering eller produksjon. Så det er mange som må bidra for at vi skal lykkes ute. Innovasjon Norge har jo lokalkunnskap i forhold til de landene de er i, så for oss er det helt avgjørende, både i forhold til kunde og marked, men også i forhold til medleverandører som kan hjelpe oss lokalt, enten det er i Korea eller i Latvia eller hva det skulle være. Den gryende optimismen i næringen skyldes ikke minst alle mulighetene som ligger i det grønne og det digitale skiftet. Det er ikke tvil om at den maritime klynga har den kompetanse og kunnskap som skal til for å ta ledende globale posisjoner innenfor dette området. Men da må mulighetene gripes, og de må gripes nå.